Hei, og velkommen til det som kanskje blir den første i en serie med YouTube-produksjoner som skal handle om dykking og vrakleting. Vi befinner oss i, mancaven til Morten Dyrstad. Morten, mange års erfaring som dykker. Dykker og vrakleiter. Ja. Kan ikke du fortelle litt om Oslofjorden og Drammensfjorden, og hva som å finne her, og hva vi har tenkt å pusle med fremover? Oslofjorden og Drammensfjorden jo fjorder som over mange år har hatt veldig mye aktivitet. Det handler om handel og skipsfart, og at det ble flyttet mye varer. Og spesielt før i tida så var båtene mye dårligere. Veldig mange av de fartøyene sank. Og det jo de vi nå prøver å finne. Så både Oslofjorden og Drammensfjorden har da over lang tid hatt mange forlis. Så der ligger det mye båter og mye interessant å plukke av. Men Drammensfjorden, fortell litt om den. Drammensfjorden, den veldig spesiell. Det som vi snakket om i sted, at det har vært veldig mye skipsfart der. Det vil si at spesielt i eldre tid så var det veldig mye frakteskuter og tilsvarende som da kom inn fra kontinentet til Drammen, også lokale. Det en fjord det legger seg is på, det en terskelfjord, og det gjør at spesielt vinterstid så var det en god del båter som gikk ned. Det kom da inn i isen og støtte på iskanten eller isflak eller tilsvarende, og sank. Det som gjør Drammensfjorden unik jo at du har en terskel her ute på Svelvik. Det en sandrygg som egentlig sperrer av hele Drammensfjorden. Rett innenfor her så det 120 meter dypt. Så Drammensfjorden egentlig da veldig dyp hele veien. Det vil si at det går veldig fort ned på siden her, og det blir 120 meter, og så slakte, men sikkert går det inn til 100, og så bort til 90 her da, før det da blir grunt inn mot Drammen. Og leia går cirka midt i Drammensfjorden, og her har du gjort veldig mye fartøyer. Det en terskelfjord, og da har du noen helt spesielle forhold som oppstår. Da får du et skikt, og under det skiktet så det helt livløst. Og det helt unikt for Drammensfjorden, og det det som veldig artig med å finne vrak og dykke på vrak her i Drammensfjorden. For det forhold som du ikke finner egentlig noen andre steder i Norge, utenom i ferskvann. Så i sjø så det eneste stedet der du faktisk kan finne 3 båter som bra bevart. Så Drammensfjorden utrolig spesiell, og vraka vi finner her, spesielt i dypet, de helt unike. Hva første ut nå? Det vi skal begynne å lete etter nå, det en galeas. Den heter Gjøa 1. Den gikk ned i 1947. For så vidt en gammel båt, den fra 1906 hvis du husker riktig. Så det en ordentlig gammel seilskute, det en gammel galeas på da en 55 fot. Den frakta sement fra Slemmestad, slik at vi vet hva frakten var. Den var sementsekker som skulle inn til Drammen, og går da på iskanten inn i Drammensfjorden og synker. Vi vet jo at det en galeas, vi vet årstallet. Og da vet vi også hvilken byggeskikker som fantes på det tida, fordi at vi vet at den båten her jo da bygd i Norge. Vi vet årstallet, og da har vi også da tabeller som vi kan gå ut ifra, der vi da går inn på båttype og ser da hvilken for eksempel skrogform og tilsvarende som da de forskjellige båtene har da. Slik at vi vil da for eksempel da skulle kunne finne en kravellbygd båt. Og det her vil vi klare å gjenkjenne en del av. Ja. Og så vil vi last. Vi vet hva den var lastet med. Vi vet da at det var sementsekker. Vi vet at dette her da med veldig stor sannsynlighet fra Slemmestad, fordi at der ingen andre sementfabrikker i nærheten som da det naturlig vil kunne gå til. Og da har vi jo da sementbåtene sin historie, og da har vi jo bilder av hvordan last ser ut. Slik at å identifisere lasten her kanskje det som enklest for å identifisere det vraket her. Og får du nok sånne faktorer, lengde, bredde stemmer, stedstemmer, båtform stemmer,
Og hvis lasten også stemmer, så du egentlig rimelig sikker da, på at det riktig båt vi har funnet. Skal vi rett og slett rigge opp og så ta oss en tur ut på fjorden og begynne å leite det? Og så Det synes jeg. får vi se hvordan dette her kommer til å bære i vei. Ja, det kun timer i båten som avgjør om du finner noe. Vi starter første episode i Svelvikstrømmen. Dette en av Norges kraftigste tidevannstrømmer og innfartsåren til Drammensfjorden. Vinterstid Svelvikstrømmen åpen, men kan være fylt med drivis fra Drammensfjorden i perioder. Båten vi leter etter heter Gjøa 1 og en galeas som frakta sement mellom Slemmestad og Drammen. På vei ut for å lete passerer vi jakten Christiane. Dette en båttype som ikke ulik Gjøa 1. Ifølge gamle avisartikler gikk Gjøa 1 ned et sted ved Rogneberget i Drammensfjorden. Vi konsentrerer derfor letingen med ekkolodd til dette området. Vi bruker skannende ekkolodd som viser mest mulig detaljer langs sjøbunnen til dette formålet. Denne type leting tidkrevende, men nødvendig for å finne det vi leter etter. Vraket ligger i en skrent på 40 meters dybde og vises kun som en haug på bunnen. For å undersøke om vi har funnet riktig vrak, bruker vi en ROV. Vi finner tydelige vrakrester etter noe som ser ut som en treskute. Vraket nedbrutt, og det ikke mye vi klarer å identifisere. Men basert på funnene begynner vi å bli sikre på at dette kan være Gjøa. Morten og Jon Ottar skal nå dykke på vraket for å dokumentere det som igjen av det. Vi fyller båten med dykkerutstyr og setter ut fra Svelvik. På vei ut til dykkestedet bruker selvsagt tiden godt til planlegging. Når vi på plass, må den nøyaktige posisjonen til vraket kartlegges, slik at vi kan sette den såkalte shotline riktig. Der ja. Ja, det helt tydelig. Du ser det akkurat hvor du setter shotet. Her vet du. Du setter det akkurat i overkanten av vraket der sånn. Ja, det blir helt tydelig det. Det gjør vi. En shotline en line dykkerne bruker som ledesnor når de skal dykke ned til vraket. Morten og Jon Ottar gjør seg klare for å dykke ned til 40 meters dyp, og det som trolig vraket etter Gjøa 1. Ja, vet du.
Det var jo vrak da. Å, helt nydelig. Og den fin tallerken da. Ja. Den lå veldig fint til. Og... Det var fint. Ja. Vi dykket I dag på Gjøa 1. Det en seilskute som har gått ned her I Drammensfjorden. Det en skute vi har leit etter en stund, og den frakta sement. Skulle inn til Drammen. Og vi kom ned her I dag, og vi finner sementsekker. Det vil si at det Gjøa 1 med ganske stor sannsynlighet. Ganske nedbrutt. Det lite igjen av vraket. Det som igjen, det jo en enorm haug med last, altså sementsekker. Det her skal vi ta oss og kikke nærmere på når vi kommer tilbake, og så skal vi gå gjennom videoen og se på de forskjellige delene fra vraket. Ja, da vi tilbake igjen I hovedkvarteret, og hvis vi nå ser på videoopptaket fra dykka, Morten, hva fant dere der nede? For det første så det dykket på Gjøa jo, altså dykket Drammensfjorden, det jo egentlig en litt sånn mørk opplevelse. Det jo mye mudder og elve over. Det renner jo ferskvann over med veldig mye silt og sånn. Slik at med en gang du kommer ned så det klart og fint, men det veldig mørkt. Og det det vi ser, det litt mørkt, og det litt sånn forhold som blir litt sånn mørke å forholde seg til. Men det første man ser når man kommer ned her, det jo en enorm haug med sement, og oppå der så ligger det en svær vinsj. Og det nok det som da hovedvinsjen på Gjøa. Det to vinsjer på den. Du har den mekaniske, sånn tradisjonelle vinsjen, og så har du det som kalles en gammel stokkevinsj. Det liksom de eldre typen av den, så hadde faktisk begge delene her da. Og det nok den opprinnelige vinsjen, nok den stokkevinsjen, så ettermontert da en sånn. Det vi også ser som veldig interessant, det noe som med stor sannsynlighet livbøya. Det det runde bøyene som de hadde på båtene, som også nå for så vidt. Men de var jo da I en sånn isopor kledd med noe sånn presenningaktig stoff I hvitt og oransje. Og det nok da den vi ser her. Så det litt artig at den ligger der da. Videre så kommer vi til det området på vraket der du har pentryen og den delen der. Og der fant vi jo rester av en kokekjele. Og dette her jo fartøy man var på mange timer. Det var mange lange dager for seg, og de lagde jo alt av mat og bord. Slik at vi fant jo da kokekjelen, og så fant vi en tallerken. Ja. Og det var jo litt artig, fordi at selv om hovedidentifiseringen her opplagt sted og størrelse på båt og last, vi ser jo veldig tydelig at det sementsekker her, så fant vi også en tallerken, og der fant vi jo en porselen med merke, som da fra Egersund. Båten fra Farsund, og tallerken har jo da et stempel fra en porselenfabrikk I Egersund. Og det dermed så kan vi også da identifisere årstallet som den tallerken fra, som stemmer veldig godt med perioden, og stedet stemmer jo, sant? Vraket kommer fra det, og nabobyen så har du porselen. Slik at det her bekrefter jo oss som en del av identifiseringen til vraket. Så det var jo veldig artig da. Videre, så det vi ser jo som sagt veldig mye sement, fordi at båten jo egentlig borte. Det lasta som liksom utgjør omrisset av båten. Vi klarer å se hva som bau og hekk, for at I bauen så ligger det da anker og veiere og vinsj og sånn. Og så har han hatt enormt mengde med sement. Han har jo vært fullastet med sement. Og det har vi jo sett bilder fra gamle båter der spesielt sandjaktene ble lastet så mye at det nesten bare var luka som stakk over vannet. Ja. Så denne her har nok vært fullastet, og når den traff det isflaket så har han støtt hardt på. Den har vært tung. Og det sier jo også avisartiklene at fartøyet går veldig fort ned, og så vidt de kommer seg da I båtene. Så fant vi også deler av seilriggen. Det var litt artig. Vi fant røstplanken. Altså det den planken som holder veirene som da går opp til masta. Dette her en gallias, og da har du en mast som da flere veier som går opp, og så det en planke nederst som da holder de
på riktig plass på skutersida. Det røstplanken, og den fant vi jo på ene sida. Så det var jo egentlig veldig artig å finne den. Når vi da kommer litt lengre bak på båten, og det så vi ikke på første dykket. Nei. For vi fant rett og slett ikke ut hva som var bak og fram på første dykket. Men på andre dykket så fant vi motoren. Og litt av grunnen til det er at den har en ganske sånn uvanlig motorform. Den ser egentlig ut som nesten som en tank. Og det handler jo om at den motoren her også er veldig gammel. Det er en modell som jeg egentlig aldri har vært borte før, som vi nå har sporet til at han heter Vestkyst BHK 20. Altså da sannsynligvis en 20 hester. Og dette er et agentur som da går ut ganske sånn på tidlig 1900-tall og blir kjøpt opp da av en sånn forening som da kjøper opp masse merker. Så det er egentlig en veldig sjelden motor. Jeg har aldri sett den før. Og det er jo grunnen til at vi ikke skjønte hva vi så på første dykket også. Men den motoren er veldig sånn slett og ren da. Og det var egentlig først når på andre dykket når vi så at ok, her ligger en tank, og så plutselig så vi roret. Og innenfor roret så ligger jo da propellakslingen. Propellen er nede i mudderet. Og da, når vi da kom opp til det som da måtte være motoren, så begynte vi å se manometer og en del instrumentering. Så det var jo utrolig artig. Og spesielt det ene manometeret var jo fantastisk tøft. Merket TH Bull Oslo. Men det manometeret var veldig artig å finne. Ny bekreftelse på at det er en norsk båt, og årstallet da sannsynligvis stemmer igjen da. Når vi da kommer fram i bauen, det vi finner der, er jo da flere stokkanker. Jeg er litt usikker på om det er 2 eller 3 stokkanker der. Det er i hvert fall 2 stokkanker, kanskje 3. Det ligger litt langt ned i mudderet. Og det som også vi ser på de stokkankerne, for det som stokkanker kan du datere på når de er laget ved å se på form og hvilke materialer som er brukt og sånn, det er at de også stemmer da med årstallet. Slik at det er veldig mange ting som da stemmer med fartøyet, og at vi sånn sett er trygge på identifiseringen av at det er JUA1 vi har finnet. Det siste som var veldig spesielt er den stokkevinsjen som er helt fremme på båten, og det er jo en gammel vinsjform som man egentlig skal ganske langt tilbake før du fant. Så denne båten hadde 2 vinsjer da. Vi har dessverre ikke funnet noe bilde av den, for det hadde egentlig vært veldig interessant å se hvordan båten var rigget med seil og vinsjer og lastebommer. Det har vært kjempeartig å finne. Det har vi ikke, dessverre. Brukt en del tid på det, og neste opp i det, men dessverre. Brukt mye tid på det. Og det er det som jeg egentlig synes det er mest artig med JUA1-prosjektet, er det at det her er en båt som har forsvunnet. Veldig lite informasjon, egentlig nesten ingenting. Men når vi da klarer liksom å begynne å nøste et sted, så klarer vi å finne mer og mer, og vi får denne her båten opp og frem og får den registrert, og få den tilbake i historien. Som en del av den kystfarten som var på den tida. Dette er en av de standard vanlige fraktebåtene som gikk på norskekysten og frakta masse byggevarer og varer, og som egentlig blir borte i historien, for det var en helt vanlig båt, som ikke hadde noen sånn spesiell karakter. Hverdagslige ting har en tendens til å forsvinne, og det her er historien av en av de. Vi har, det tror jeg vi kan love, at vi har en god del spennende ting som kommer videre fremover. Følg med videre. Plutselig dukker opp neste episode i denne vrakletingsføljetongen vår. Vi har vel allerede noe i kikkerten. Det har vi. Vi ses. Vi ses.